Dette er Amalieskram videregående skole. Vi har over 1000 elever. Her har vi studiespesialisering, service og samferdsel, salg og service og reiseliv, medium og kommunikasjon og IKT og medieproduksjon. IKT og medieproduksjon deles inn i to deler. IKT og medieproduksjon. We live in a time of terror. I'm a mirror, a fact bearer. My brother seemed to learn by trial and error. Tragically, tragedy measured by the casualties singing on a stage. I'm afraid that I'm awake. Should I go back to sleep? Light, cold against my skin, balance on the edge, razor thin the arrangement, normal world we live in, walking dead a quintessential human. På denne linjen vil du lære programmering, Photoshop, dramaturgi og komposisjonsprinsipper, videoredigering, du vil lære om IT-sikkerhet, hvordan man bruker et speilreflekskamera, og så mye mer. Så hva venter du på? Søk på informasjonsteknologi og medieproduksjon på Amalieskram i dag.